Serierunden møttes disse to lagene på Ullevål stadion. 3669 tilskuere fikk se en usedvanlig tam og kjedelig førsteomgang på Ullevål stadion. Det første angrepet etter 30 minutter, men det var en strålende enkelprestasjon av Tore Løvland, som finner Frank Strandli, og Start leder 1-0. Og 1-0 til Start, det var det som hendte i første omgang. I annen omgang ble det langt triveligere. 2 minutter, Stein Amundsen her for Lyn. Ken Bjørntvedt Olsen. Frode Olsen er der, men Lyn vinner ballen tilbake. Kent Bergersen, en glimrende benparade av Frode Olsen. 8 minutter, Tom Sundby. Kent Bergersen lurer en mann. Fremragende igjen av Frode Olsen, som hadde en stor kveld i startsmål. 9 minutter. Her er det Kent Bergersen. Snurrer rundt, blir felt av Erik Mykland, og det er straffespark for Lyn. Tom Sundby gjør seg klar. Sundby mot Frode Olsen. 1-1, og det var fortjent etter Lyns offensiv i begynnelsen av annen omgang. Men så tok Start over igjen. Corner her etter 19 minutter ved Morten Pettersen. Einar Rossbakk misser, og Helge Bjønsås kan bare heade inn i det tomme målet. Og 2-1, og ledes igjen til Start. Lyn forsøkte og forsøkte mot slutten, men greide aldri å spille ut Starts meget disiplinerte og gode forsvar. 43 minutter, Kent Bergersen her. Inn til Ørjan Berg Johansen, men igjen redder Frode Olsen, og det betyr 2-1 til Start og 3 poeng på Ullevål stadion i kveld.